Hallo folkens! I dag så er vi oss tre, Gromgutan. Fordi jeg har blitt litt inspirert av den svenske kanalen som heter I Just Want To Be Cool. De hadde en videoserie der de har videoer som heter Gissa Filmen. Hvor de spiller inn sine egne små parodier eller hint til filmer, og så skal de andre gjette. Så nå har vi tre kopiert dem. Gjett filmen! Ja. Alle vi har spilt inn noen videoer hjemme til oss selv. Jeg tippet allerede uten å ha sett Victor sine, at en av de, eller kanskje to av de, er Harry Potter innsatt. Ja, jeg tenkte akkurat det samme. Eller ringer du særlig. Du har ringen med deg. Ok, så jeg sitter her i metta, så kan vi jo kjøre på med min til å begynne. Ja, vi begynner med din. Ja, ja. Den er grei. Ja. Ok, er du klar? Ja. Ja. Du, Victor. Ja, Victor. Skal vi legge gjemsel, eller? Ja, det kan du gjøre. Kult! Ok, jeg stikker og gjemmer meg, og du teller. Ok. En, to... Kanskje det er her en god gjemmeplass? Fire, fem, seks, sju, åtte, ni, ti, elve, tolv, tretten, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jurassic Park? Feil? Faen. Ok, nei. Jeg skjønner ingenting. Ja. Ok, vi fortsetter. Men, nå kan du egentlig ikke gjette før han har gjettet. Søren. I hvert fall ikke før filmen er ferdig. Søren, ja. Altså, jeg har faktisk ikke peiling, men jeg vet at det er en film som heter Hide and Seek. Feil. Ok, kan jeg gjette? Ja. Narnia! Ja! Yes! Det var det! Bra, så du har en ny verden når du kommer opp. Men det var det løvelyd i skapet. Ja, løvelyd i skapet. Og så leker de gjemsel, liksom. Ja, stemmer. Det skjerper jeg. Bra jobba. 1-0 da til Ole. Takk. Hæ? Så det var min lille Narnia-skog, da. Det var det jeg fikk til. Veldig bra plassert Narnia-skog. Ok, da sier han gjettet riktig, så går vi på Ole sin første. Yes. Hva heter han for nå? Det står helt stille. Det er sånn 8 filmer. Som de bare pumper ut hver Halloween. Skal vi fortsette videre, eller? Nei, vent! Jeg har år, skjønner du. Fordi at jeg vil ikke at du skal få tenkt det her. Eller vi får se, da. Hvem er det tre? Det ser nesten ut som et overvåkningsspill. Kristine! Faste søkelse! Så jeg er litt bekymret der. Ja, nei, ok, da, fordi det er ikke det første. Paranormal Activity. Ja. Er det Paranormal Activity? Ja! Fordi det var det jeg tenkte hele tiden, så hadde jeg glemt titelen, så jeg måtte bare lukke av nettopp. Ja, for jeg skjønte, du var også inne på det. Jeg tror det var Paranormal Activity. Ja, men det er den som de har mange av, den. Ja, og så skjer man overvåkning. Jaha. Men bra jobba, Victor. Takk, takk. Et poeng til deg. Hei. Kiss. Ja, skjerpings. Og nå er det til og med din tur til å vise film, så du kan ikke få poeng denne runden. Så det blir jo spennende. Jeg tipper dette blir veldig kreativt. Jeg tror han Chris er en flink filmskaper. En kreativ type. Flash er den kjappeste fyren her inne, så hvis du vil ha noe gjort, så går man til han. Det håper jeg virkelig. Vi jobber mot klokka her, og vent. Er alle søringa?
Flash, flash, 100 meter der, sånn som går inn. Ja, vel! Zootopia. Ja! Ja! Du tok den, Magnus! Ja, jeg tok den! Det dovendyr i Zootopia! Ja! For først når du sa Flash, så skulle jeg til å trykke og si Justice League. Oh, ja. For jeg tenkte, ok, den gang, The Flash, er den raskeste. Jeg mener, ok, her er Justice League. Så du holdt på å lurte meg, men først så tenkte jeg, nei. Her var kanskje en liten plantan felle. Ja, ja, ja. Men jeg, jeg er ikke i nærhet, da. Har du sett Zootopia, eller? Nei. Nei, du har ikke. Vi må se resten. Vi må se resten. Ja. Se der! Og er du med deg, de gamle fader? Hey Flash, er du gira på å høre en vits, eller? Ah. Ja. Hvorfor ikke? Alle barna spilte forsvar og midtbane, unntatt Chris. Han spilte spiss! Jeg bare ser på meg så mye, det dovendyret. Og så stoppet du deg. Jeg liker. Den siste der var faktisk slow motion. Ja, ja. Da er det min andre. Jeg er kjempespent. Ja. Jeg legger meg. Å! Hæ? Toy Story 4. Ja! Er det den du ville? Ja! Å, jeg har for gammel! Ja! Det var Toy Story 4. Ja, det er det. Det er 2 sekunder inn i videoen! Ja, ja. Det er folket! Det er folket, ja! Jeg skjønte jo det nå, men jeg klarte ikke å connecte med sånn folk. Yes, nå har jeg hentet meg inn. Du har hentet meg inn. Du har vært i Disney. Ja, ja, ja. Da, liksom. Er du gal? Ja. Her har du lagt mye tid. Og jeg bare tar med en gang. Jeg vet så. Så teit! Jeg bare... Åh, den boka er fin! Ja, ikke det? Ja. En liten henvisning til kanskje hva som kommer eller har kommet på kanalen. Ja. Jeg har brukt så lang tid på den teite greiene. Man kan ikke gjemme handen min en gang. Nei. Er dette her perspektivet til ho-jenta i filmen, eller? Ja, ja, ja. Og jeg liksom, hvis man ikke har skjønt det enda, så er det sånn... Disney! Ja, obvious. Jeg liker Disney-samlinga di. Jo, takk. Ja, det er Forky! Det er Forky! Så nå har du 1 poeng, jeg har 1 poeng, og du har 2. Ja. Og nå skal vi tippe Ole sin. Oi, det var kjapt. Er vi på Disney igjen? Vi er ikke i Disney. Du har ikke lov til å si sånne ting. Okay, okay, du har jo gjett. For jeg hadde tenkt å tippe Frozen. Ja, det ser jo sånn ut. Langt blånt hår. Jeg tenkte jeg skulle slutte det før du begynte å synge. Så. Ja, nei, ikke Frozen. Ikke Frozen, nei. Get, get. Da kan ikke jeg tippe før... Ikke før jeg har tippet. Åh. Åh. Åh! Åh! Revenant, den heter? Ja. Ja. Åh! Ja, det er Leonardo DiCaprio. Ja, ja. Åh, tiden er skjønt. Han skjønner den håret, og den stygge pelsen! Og så er det bjørn han skal slåss med nå. Ja. Har du bare en parrykk hjemme? Hæ? Har du bare på rykket? Nei, det er extension, så da var jeg med. Kjem kampen med bjørn nå, eller? Veldig bra casting. Det er ikke sant. Ja. Dette må du sensurere, tror jeg. Shit! Shit! Ikke kamera!
Jeg elsker det. Men jeg la på mye snø. Jeg tenkte at det var for produksjonsverdien. Veldig, ja, men det klarte det, du altså. Det gjorde du. Veldig spent på om du klarer denne her. Okay. Vi kjører på! Ja. Spider-Man. Ja, det var det! Ja. Nei, det er for så vidt hvordan jeg følte meg etter jeg begynte å jobbe her. Ja. Veldig dramatisk. Åh, det er jo skikkelig! Oh my god, det er så... Oh my god, det er så bra! Har du fulgt av magemuskler nå også, i spillet? Ja, vi får se. Åh, det er så bra, vi blader! Hei, hvordan har du gjort? Hvordan har du gjort det uten at speilbil? Hæ? Det går bra! Hvordan gjorde du det med brillene i speilet? Ah, fint! Nei, skal jeg si hva jeg gjorde? Hadde du en annen person som stod foran kamera? Nei, jeg satt kamera opp. Og så hadde jeg et annet par med briller foran meg, så jeg sto sånn. Clever. Hva er stillingen da? 2-3-1. Dette er siste. Dette er siste min. Siden dere går i rødt, tenkte jeg meg en gang B-gjengen. Jeg går for DuckTales. Feil. Ja, det var det jeg regnte med. Du blir tatt bilder av til fengsel, eller du blir arrestert. Ja, er det sånn her? Ja, det står jo fengsel på lappen. Ja. Er jeg Max? Nei! Fy søren! Tre stykker, han ene har veske på seg, han ene er litt høyere. Olsen-banden, ja, kan det være det? Det kan det være, Ole! Ja. Og det har du rett i. Jeg liker måten du har... Det der er VFX på høyt nivå! Ja. Vi har aldri utkåret taperen vår. Ja, jeg fikk det her tre nå, ja. Mm, du hadde 3-3-1. Så det er opp til meg og Victor. Ja, det blir spennende. Er du klar? Vi går. Oi. Vi må pakke bilen. Vi må kjøre gårde. Villmark? Nei. Nei! Åh! Det er samme skuespiller. Hva er det du snakker om, mann? Jeg hadde rett hele tiden. Den kommer. Ja. Bølgen. Ja! Nå har du så sett deg i bilen. Jeg hørte dialekten. Jeg tenkte skuespilleren med en gang, Kristoffer Joner. Vilmark! Bølgen, ja. Bølgen. Ja, det er bølgen. Den kommer. Bølgen kommer. Ja. Faktisk veldig gøy. Safe. Den er på vei nå. Vi må ringe alarmen. Slutt å kødda. Ok? Slutt. Vi må evakuere hotellet. Nei, nei! Vi må få alle ut. Vi må redde familien. Det her er creepy. Ja. Så må dere løpe. Og fjellet. Her er noe styregreier, altså. For det ser ut som at bølgen kommer. Åh, det var bra. Åh, sykt. Det er sånn at det skjer hvordan de ser ut sånn. Så jeg har så lyst til å se hvordan du så ut når du filmet det. Det var sikkert sykt artig. Jeg tror det er en grunn for at det gikk fordi datamerte figurene der. Og den siste... Ja, det... Det er jo din, da. Så nå får vi se om det blir... Du har fire og... Du har tre. Så om det blir enten en uavgjort, eller om det blir en viden til meg. Nå skyter jeg bare vilt her. Aladdin. Nei. Søren da.
Her må det være penger inn til YouTube-kanalen min. Snakk om orientalsk rype. Åh, jeg vet hva det er. Ja, du har ikke lov til å tippe. Det er Victor sin tur. Hva i all verden? Oh my god, Victor! Som den norske pengegubben der. Ja. Kan jeg gjette? Åh, kan jeg gjette? Hvis Victor ikke får det innen 10 sekunder, så tror jeg Ole må få lov til å tippe. Ole? Jeg tror du skal få lov. Flåklypa Grand Prix! Ja, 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 ja! En kjempebra gjenskapning av Flåklypa Grand Prix. Takk, takk! Har du ikke sett Flåklypa? Jo, men det er mange år siden. Den går hver jul! Ja, men jeg ser ikke på den hver jul. Det står han og ser, og så står han og danser. Ja, jeg ser det. Jeg ser det nå. Bra jobba. Bra jobba. Bra jobba. Det vil jo da si at vi har en uavgjort. Jeg bare stiller meg på siden her. Ja, du kan bare sitte sånn litt på utsiden av skjermen, så vinner han for lov til å stå her. Du må taperen gjøre det. Jeg håper ikke det. Kan ikke dere skrive i kommentarfeltet hva dere synes straffen til Krispel Borre? Kanskje det at du må spare Barton? Så må han barbere... Nei. Jeg tror Barton har ikke like viktig for han som skjegget ditt er for deg. Ja, det hadde også skjedd. Ja, ikke sant. Det er men skriv nå i kommentarfeltet hva dere synes han burde få som straff, så kan vi gi han den straffen i starten av neste litt noe sånn utfordringsvideo. Ja, altså, men jeg synes jo jeg gjorde en såpass bra jobb med videoene mine, at det gjorde du. Det... Så synes ikke jeg fortjener noe straff. Du stiller til meg opp i en BH! Ja! Du gjorde det. Det var straff nok i seg selv, jeg! Ja, du kledde det også! Ja, takk, takk! Ja, jeg begynner å vurdere... Altså, du ser det ikke nå, men jeg har det jo egentlig på meg. Ok, og med det så tror jeg vi takker for oss. Likte dere denne videoen, så slenger jeg en tommel opp. Og hvis dere vil ha en del 2, så må dere i hvert fall slenge en tommel opp. Og takk til I Just Want To Be Cool for inspirasjon til Gissa-filmen! Gjette-filmen! Husk å sjekke ut Ola. Jeg skulle ut at det er voldelig Ole, men du er ikke voldelig lenger. Nei. Sjekk ut Ole Voi på YouTube. Takk for oss! Ha det! Hejdå! Ha det!